wir wieder, wie's da sammen sehen, sehen. Åge Hareide, hvordan går det I Rosenborg for tida? Ja, det vil jeg illustrere med to ord, altså. Det ene begynner på E og ender på G, og så det andre begynner på R og ender på A, altså. Elendig rabba, altså. Men det ingen lyspunkt I fotballens verden? Det klart det veldig blir spennende å følge med Danmark, da jeg tror faktisk at det knuser Wales, altså det. Det jo mye fortjeneste at det kommer til her, altså det, til og med fått Dannebrogården, altså så det. Det jo et lyspunkt I tilværelse, altså. Nå har du kanskje forberedt en sang for, for anledningen, men vi lurer også på om du har noen meninger rundt ja, Pride-markeringen I fotballen. Det klart at det, altså, musikken som og Pride ingenting med hverandre å gjøre. Altså det, du må jo holde det isolert, altså. Det klart at jeg skjønner jo at dette med Pride var ja, på mange måter en måte å drive propaganda for et inkluderende samfunn og et varmere samfunn. Det jo veldig bra da, men ikke blande inn med musikken, altså. Ja, har du et musikalsk innslag? Faktisk, jeg skrev en liten sang da, til Hildes det danske holdet da, som jeg kjenner ut og inn da, og jeg tenkte at du skulle få en humortanlegen til å synge det for meg, og kanskje parodere han på dissing da, sånn, på litt sånn norsk-dansk, så hvis det greit for deg, Johanna, så det, ja, jeg skal prøve på det da, for det jo, det det for Danmark og det også, så har vi omskrevet litt, Den heter Om litt kaffen klar. Den har en veldig spesiell stemme. En dissing der på. Det jo ikke fint. Ei, for en deilig stund. Bollen med lia rund. En boll, en damme to hold. Et drama I dur og mål. Den merker sko det beste man har. Om litt. Er seien klær Krasset grønt og vått Publikum har det godt De jubler og roper I flokk Når de mange nok Den merker ikke det beste man har Om litt er seien klær Danskerne vågner opp, de en samspilt flokk, en finte tunnel rett I mål. Vi ordbringer dansk og skål, Danmark skuld det beste man her, om lidt er seieren klær, dansk og skål. Christensen på gang, en kunstner første rang. Hvem skårer et, to og tre? Poulsen, om jeg må be. Danmark skud det beste man har. Om litt seieren klar. Nu blåses kampen af. Ej, for et folkehav, nu skal vår verden få se. Her kommer den danske armé. Danmark og skud det beste man har, om lidt seieren klar. På vegne av Norge og meg så ønsker vi Danmark lykke til, og håper de går hele veien. God helg, cheers.